Hei! Jeg bare lager en video her, for jeg trenger sånn liten sånn kanaltrailer, og det har jeg kjennende også. Jeg må jo til for å ha en liten sånn kanaltrailer, så bare eter mens jeg får noe annet, så ja. Mens jeg driver og snakker litt, så har jeg sånn der fin musikk, og noen fine bilder som jeg fant fra internett, og ja. Litt sånt, ja. Så dette blir, håper jeg blir en god kanaltrailer. Ja. Og denne her sangen heter Bird Eye House, hvis du lurte på det. Jeg kommer da også skrive link til den i beskrivelsen, hvis du lurer på om du vil finne originalvideoen. Men den kanaltraileren var ikke så lenge, det er bare noe som er litt oppmuntrende, så dere liksom bare kommer og ser på dette her og finner noe annet gøy å se på. Dette liksom så lett det var en kamp, men det er i hvert fall det jeg har nå, så snakkes vi. Ha det!